Hallo, vloggen! Wow, nå er det deilig å se dere igjen. It's been a long time. This woman has been at the spa. Neida, jeg har ikke bare vært på spa. Jeg har også vært rundt i eventyrriket og smidd mine renker og laget mine planer. Og noen av dem skal jeg fortelle dere om snart. Come on, let's go! Hey, I'm back in the atmosphere, Jupiter, og så videre. Men, sjekk her. Her sitter han, ikke sant? Så bare for å minne dere på hvor vi er her nå, så er vi altså i Hundefossen Eventyrpark. Og her er selveste sjefstrollet som dere ser når dere kjører på motorveien forbi her. Ikke sant? Kom, kom. Ser dere her? Her sitter selveste sjefstrollet i Hundefossen. Men mellom oss, han er egentlig ikke sjef her. Hvem er sjef, spør dere? Denne dama her! Er selvfølgelig sjef her. Så hvis jeg får det som jeg vil, hvis jeg får innflytelse nok, så kan jeg en dag ende der! Hadde ikke det vært noe? Yeah! Jeg kjenner at det dirrer hele kroppen av excitement. Følg meg, vi går videre. Back, kom. Her, dere, ligger selveste kongsgården i Hundefossen. Dette her er liksom maktens sete. Ja, og innimellom så flyr det en liten sånn spolevink som heter Askeladden rundt her. Og han tror han er sjef. Han tror det. Men, for å si det sånn, han er ikke det. For hvis det er noen som har makt her i kongeriket, så er det moi. Tviler dere? Nei, jeg kan se det i øya deres. Dere vet at det er sant. I'm powerful, and I know it. Kos dere i parken min, dere. Hva heter du på YouTube? Hæ? Hva heter du på YouTube? The Witch! Heksa! Ok, find me, and subscribe. Ok, vloggen. Det som nå har skjedd, er at jeg har blitt stoppet av to av mine fans. Og de vil gjerne ha en selfie med meg. Ok, jenter, er dere klare? Ja! Ok, åh. Nydelig. Kos dere i parken da. Fansa, de elsker meg. Nå har du fått mange eksempler på det. Altså, hva kan jeg sa? Si, sa, su, sa. Alright. Sjekk her, dere. Her er bilbanen min. Jeg elsker. Den er veldig opprinnelig. Den har vært her siden starten, ass. Og her er da Askeladdens skip. Og det er mitt. Alt dette er mitt. Jeg er bloggdronninga i denne parken. Alt dette er mitt. Denne er min. Denne er min. Denne er min. Kan dere hva jeg vil? Denne er min. Jeg har malt den selv. Kødda! Disse er mine. Denne er min. Denne er min. Denne er min. Og han er min. Han er min. Denne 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 er min. Alt dette er min. Her nærmer vi oss kronjuvelen i parken min. Det er energisenteret, og det er helt nyåpnet. Det er pusset opp på nytt. Kom, så går vi og sjekker det ut. Ta-da! Dette er altså energisenteret. Og vet dere hva? Det var faktisk energiministeren som åpnet det bare for et par dager siden. Dette her er min verden av energi. Min verden av energi. I svarte. Hvem er det der? I alle dager. Er det andre som lager vlogg her? Hæ? Hvem er det der? Veldig, veldig liten. Så stor. Er dette seriøst, eller hva? Shit! Hun så meg! Hva skal jeg gjøre nå da? Nå er jeg avslørt! Åh, er det mulig? Nei! Nå rakner det! Jeg har fått en konkurrent! En som vil ta fra meg vloggeverden min! Ok, jeg må komme meg vekk herfra! Jeg kan ikke tillate at noen ser meg! Jeg må holde meg flatt! Det var det jeg lærte når jeg gikk i heksemilitæret! Så lenge du holder deg flat, så går det bra, så er det... Og ikke pakker om noen skal få avsløre meg! Gud. Men hva skal jeg gjøre nå da, folkens? Jeg
har jo tydeligvis fått en konkurrent. Er det fight? Eller er det flight? I don't know. Ah. Nei, vent nå litt. Hva med en collab? Jeg tror hjemme. Jeg lurer på hvor mange følgere hun der dama der har. Hvis hun har mange, og vi bare joiner forces og lager en collab. Hei, det en kjempeide. Kom, altså vi kan lage merch, en cool hoodie, witch and the for eksempel. Altså nå tenker jeg bare fra toppen av huet. Vet du hva? Her kan vi liksom integrere både læring, hvis det det hun driver med. Det ser sånn ut. Det litt kjedelig. Så jeg tror kanskje at hun vil collabe med meg. For å si det sånn. Unnskyld meg. Hvem du? Maria, sier hun. Som om det et veldig vanlig navn. Ja, whatever. Hva driver du med egentlig? Hva var det jeg sa? Læring. Her kan jeg sprite opp for å si det pent. Å, så spennende, Maria. Her har du en karriere foran deg. Det skjønner jeg. Topp stemning. Ok, dette her easy peasy, easy pickings for meg. Maria? Ja? Har du noe merch på kanalen, du, eller? Merch? Ja, hvor mange følgere har du, forresten? Hvor mange har du? 10.000. 10.000? Det ingenting. Maria? Har du lyst til å være med på en collab med meg, eller? Jeg tror egentlig ikke det. Nei, jeg hører du sier det, men vet du det? Nei, vi har en greie gående her nå. Så... Vil du ikke collab med The Witch Bitch of the Park? Passer seg ikke nå, nei. Hva skjer med det her? Maria, er du helt sikker på det? Altså, dette er på en måte parken min, liksom. Alt dette er... Jeg er ganske stor her, altså. Jeg har høy status, liksom. Ok, jeg skjønner. Nei, men kos deg da. Kos deg med dine 10.000 følgere. Hvor gamle er de? To eller? Et og et halvt kanskje? Vi går. Vi går, rett og slett. Vi går bare vi. Makan til en frekk, liten talp av en oppstart. YouTube. Hun visste ikke hva YouTube var. Følgere var det. Lek og lær med Maria, liksom. Det er jo så minigeskjeft som det går... Hæ? What? Har hun fått egen branding og plakat allerede? Psycho Woman, hvordan har hun gjort det? Det tok meg jo årevis å bli så svær. Det her er sjukt, altså. Ok, greit det. Greit. Kanskje jeg skal bare la henne vinne det der energisenteret. Ok, greit. Man skal dele litt på godene. I'm larger than life, veldig ofte. Så det er greit. Jeg kan gi henne energisenteret. Men resten av parken, den er min! Og bare min! Yeah! Jeg skal ikke lyve for dere, mine kjære følgere. Det var et slag i ansiktet. Til og med nesten et slag under beltestedet, om jeg skal være helt ærlig. Og finne ut at jeg har konkurranse. At jeg har en vloggkonkurranse, men jeg skal prøve å være large. Så kanskje det er rett av meg å tenke at vi kan dele denne spacen. For spacen her er jo stor. Hun kan få det energisenteret. Jeg aksepterer det. Så kan vi heller vokse sammen på en eller annen måte. Hva i svart? Hva i svarte er det som skjer der? Det her! Nå skal dette her! Hva skjer med verden nå, liksom? Hæ? Nå filmer de her, altså. De prøver simpelthen å ta over alt som egentlig er mitt. Hva gjør det her egentlig nå? Hadde ikke vi en samtale i stad, da, hvor jeg sa at det er greit at andre er med her, men du trenger ikke å ta over hele parken, Maria! Det er faktisk greit, jeg har vært her i mange år, og jeg kommer til å fortsette å være... dette ble for sterkt for meg! Bare gå, Maria! Bare gå med deg! Thank you.
Ok, vloggen. Nå er det tid for refleksjon, som jeg pleier å si. Jeg føler at det er viktig å ta dere med på liksom bak medaljen. Medaljens baksiden på medaljen. Og der er det mørkt nå. For det jeg ser nå er at mitt kongerike rakner. Kanskje ikke heksevloggen var meant to be. Hva vet jeg? Men det jeg vet er at hun... Maria... driver nå og tar over hele parken. Hun filmer overalt. Åh, hvordan skal dette gå? Forhåpentligvis så er det jo bare henne da, i hvert fall. Åh, what to do? What to do?